Korinterbrev, det første kapittel, vers 20. Og der står det slik: For så mange som Guds løfter er, i ham har de fått sitt ja, derfor får de også ved ham sitt amen, Gud til ære ved oss. Så mange som Guds løfter er, i ham har de fått sitt ja, derfor får de også ved ham sitt amen, Gud til ære ved oss. Kan du tenke på en fin hilsen? Når vi blir møtt med, vi skal ikke være bekymret for noe, så vet du, det er mange løfter i Bibelen. Rike løfter som er gitt til deg og meg, og så er det mange løfter som er gitt konkret til dette folket, Israel. Og så er det slik at løftene, om det gjelder Israel, om det gjelder deg eller meg, så har det sin oppfyllelse i Kristus Jesus. Og det er viktig at vi er klar over. Så når vi løfter fram profetordet, så er det så viktig at vi løfter fram og peker på Jesus. For det er han alt dreier seg om. Og der står jo så interessant i Åpenbaringsboken, det 19. kapittel, så står det profetordets ånd er Jesu vitnesbyrd. Eller som det står i en annen oversettelse, vitnesbyrdet om Jesus, det er profetordets ånd. Så når du går fra første Mosebok igjennom alle Bibelens bøker, hvem er det du møter som står det igjen? Det er Jesus. Jesus er som vannmerke på hver eneste side i Bibelen. Og det er dette som jødene trenger å få øye på. Og det er dette som mange kristne trenger å se, at det er noe som heter jøde, det er noe som heter hedning, og så er det noe som heter Guds menighet. Og i Kristus, der er jøde og hedning stilt likt. Og det er vi veldig glad for. Det er veldig mange løfter som vi knytter til oss selv, men som er sagt direkte til Israel. Har du tenkt på det? Når vi kommer til 1. januar, så siterer vi frimodig: Mine tanker er ikke tanker til ulykke, men å gi dere framtid og håp. Det er sagt direkte til Israel. Det var jødene først og fremst som fikk det løftet. Når du leser Jesaja 41, vers 10, frykt ikke, for jeg er med deg. Se deg ikke engstelig om, for jeg er din Gud. Jeg styrker deg, jeg hjelper deg, jeg holder deg oppe med min rettferdshøyre hånd. Det er sagt direkte til Israel. Og når du leser det kapitlet der, så blir du veldig forundret over jødenes vanskelige situasjon, og så kommer løsningen. Frykt ikke, for jeg er med deg. Og så kunne jeg tatt det ene etter det andre. Men, som jeg sier det med en gang, for nå sitter du og tenker, kan ikke jeg ta det til meg? Det er det du kan. For i norsk er det noe vi kaller for applikasjon. Og hva betyr det? Det er en dobbel betydning. Så mye av det som er sagt til Israel og til jødene, det kan du også få lov å ta til deg. Nå skulle du ha sagt halleluja, skulle du ha sagt. Vet du hva? Det er jødisk, det halleluja. Det kommer ordet jøde, kommer ordet juda, som betyr lovprisning. Og det er noe av dette som vi nå er inne på, og som jeg opplever er veldig underlig. Og vet du hva det er? Det er det at alt, når jeg leser igjennom Bibelen, så blir jeg så fascinert, for det at over halve Bibelen er viet et folk som heter jøder. Et land som heter Israel. Ja, det kan jeg. Jeg skal stå helt i rom, men jeg fikk den, for denne her var litt dårlig sånn. Men da ordner han det.
Og Bibelen da taler om et land som heter Israel, og den taler om en by som heter Jerusalem. Og denne byen Jerusalem, den er nevnt 811 ganger i Det gamle og i Det nye testamentet til sammen. Hvilken annen by er det? Det finnes ikke. Og du skjønner, når du ser på de løfter Gud har gitt dette folket, så har han sagt i 1. Mosebok 17, vers 7-8, jeg har gitt dette landet til arv og eiendom. Og hvis du får noe til arv og eiendom, så er det vel ditt. Og så sier han i 5. Mosebok, så står det slik I 5. Mosebok, i det 4. kapittel, og i vers 27. Herren skal spre deg blant folkene, så bare en liten flokk av dere blir tilbake. Blant de hedninge folk Herren fører dere bort til. Og så sier han i vers 28, der skal dere dyrke guder som er gjort av menneskehender, stokk og stein, som ikke ser, ikke hører, ikke eter, ikke lukter. Men hva skal skje når de var der ute i diasporaen? Der skal dere søke Herren din Gud, og du skal finne ham når du søker ham av hele ditt hjerte og av hele din sjel. Når du er i trengsel, og alle disse ting kommer over deg, og så står det, og hør hva det står nå, for det gjelder den tiden vi er inne i nå, i de siste dager, da skal du omvende deg til Herren din Gud og høre på hans røst. Og det er det vi er vitne til i dag, og så se. Det som skjer i dag i Ukraina er jo veldig spennende. Jeg vet ikke om du er klar over, i Ukraina så har vi en del søstermenigheter som heter De frie evangeliske menigheter i Ukraina. Og blant de så har vi en god del jødiske, rene jødiske forsamlinger. Og det som skjer i Ukraina nå, med den trengselen og opprøret som er innad i Ukraina, det gjør at mange av jødene i Ukraina, for det er en stor kontingent ennå, de begynner nå å vende blikket mot Israel. Og hvorfor gjør de det? For det er jegerne nå i Ukraina som våkner. Og jødene er de eneste i noen byer og steder i Ukraina som har blitt bedt om at de må tydeliggjøre at de er jøder. Så jødene i dag i Ukraina har det veldig vanskelig. Han som er midlertidig president nå i Ukraina, han er baptist. En varm, fin kristen. Og i Ukraina, hele Ukraina i dag, over hele dette store landet, der roper de til Gud. Jeg har vært i hovedstaden i Kiev der og hatt møter. Jeg har vært flere steder i Ukraina og talt Guds ord. Og jeg har opplevd i dette landet, så hører vi i dag hvordan folk roper og har bønnemøter. Nettene blir tatt, og de roper til Gud om nåde over nasjonen. Men vet du hva vi opplever? Det vi opplever i dag over Europa, det vi opplever i dag i Midtøsten, det er et forvarsel om den tiden som Bibelen beskriver skal være før han kommer igjen. Det vi er vitne til i dag i Midtøsten, hvor vi ser den arabiske verden er i så opprør innad, det er helt etter Skriften. For Gud ga noen løfter til Ismael. Og hva var det han sa til Ismael? Han skulle ikke bare være et villasen, men han skulle være imot sine brødre. Og det som har vært araberverdens store akilleshæl opp igjennom historien, det har vært, de har aldri klart å holde innbyrdes fred. Så når de snakker om at konflikten i Midtøsten, alle konflikters mor, det er konflikten mellom palestinaraber og jøder, så er det en gedigen løgn. Men det hører du igjen og igjen.
Alle konflikters mor imellom sunni og shia-muslimene, og alle grupperingene imellom disse. Men skal du høre, den eneste som kan gjøre noe med situasjonen i Midtøsten, det er Jesus. Og det som skjer i dag i noen av de arabiske landene, i dag i Syria, mennesker i Syria som flyktet fra Irak, kristne, kom de til Syria. Mange tusen kristne er drept i Syria når de flyktet videre. Og lidelsene er enorme. Men midt i disse lidelsene så roper skarer i dag i den arabiske verden på Jesus. Og jeg vet ikke om du har hørt, men i fjor, flere ganger i fjor, så var det samlet opp mot 70 000 mennesker flere steder i Egypt, hvor de ropte til Gud om nåde over situasjonen over Egypt. Så Gud virker. Og som jernteppet falt, så tror jeg at dette mektige ørkenteppet skal falle. Så Gud har gitt løfter. Og hva har han sagt når det gjelder Israels folk? I Amos 9,15. Jeg, sier han, vil plante dem i deres land. De skal aldri mer bli rykket opp av sitt land, det som jeg har gitt dem, sier Herren din Gud. Skal jeg ta det med nå til en underlig salme jeg las her om dagen? Så tenkte jeg, det var underlig det jeg las der. Det var ikke bare underlig, men jeg opplevde det var også vidunderlig. Og skal du høre, når vi leser der i salme 102, så står det i vers 13, men du, Herre, du troner til evig tid. Og det er veldig godt å vite. Han troner til evig tid. Ditt minne, det varer fra slekt til slekt. Du vil reise deg, du vil forbarme deg over Sion. Og hva er Sion? Det er det åndelige uttrykket på Jerusalem. Og så står det, for tiden er kommet til å være nådig. Den fastsatte tid er kommet når det gjelder denne byen. Og så sier han i vers 17, for Herren skal bygge Sion opp igjen. Han skal åpenbare seg i sin herlighet. Og så står det et veldig fint vers. Mange kristne tar det til seg, men det snakker direkte inn til den vanskelige situasjonen for jødene i vers 18. Han skal vende seg til de hjelpeløses bønn. Han vil ikke forakte deres bønn. Og så sier han i vers 19, dette som vi nå har lest, det er skrevet for den kommende slekt. Det er folk som skal bli skapt, det skal prise Herren. For han har skutt ned fra sin høye helligdom, fra himmelen ser han ned på jorden, for å høre fangenes sukk, og for å løse dødens barn. Og så sier han i vers 22, for at de skal forkynne Herrens navn på Sion, og hans pris i Jerusalem, når de samler seg folkeslag og kongeriker for å tjene Herren. Dette er rike løfter som Herren skal sørge for å fullføre til punkt og prikke. Når det gjelder da løftene, så vet du Gud ga løftet til Abraham. Og når det gjelder de løftene som Gud ga til Abraham, så må vi slå opp i Galaterbrevet. For der i Galaterbrevet så sier noe som gjelder de løftene som Abraham fikk. Og hvor skulle disse løftene oppfylles? De skulle oppfylles i Kristus. Derfor står det i vers 13, Kristus kjøpte oss fri fra lovens forbannelse, ved at han ble en forbannelse for oss. For det står skrevet, forbannet er hver den som henger på et tre. Og så står det, dette skjedde for at Abrahams velsignelse skulle komme til hedningene i Kristus Jesus. For at vi ved troen skulle få ånden som det var gitt løfte om. Og så går vi til vers 17. Jeg mener da dette er en pakt som Gud tidligere har stadfestet, blir ikke gjort ugyldig av loven, som ble gitt 430 år senere, slik at den skulle sette løftet ut av kraft. For dersom en får arven ved lov, da får han den ikke lenger ved løftet. Men Gud ga den i sin nåde
til Abraham ved løftet. Skal du høre. Vi sliter i dag i Norge med en lære som heter erstatningsteologi. Og hva er erstatningsteologien? Jo, den går ut på det jeg nå har sagt, at alle løftene som gjelder Israel, både de åndelige og også landløftene, det har kirken og menighetene overtatt. Det er en løgn. Når du kommer ned til Israel og går i de messianske menighetene, så er det to ting de messianske pastorene, og i de fleste messianske menighetene så er det jo en araber som er pastor. Og det er jo ganske fantastisk. En araber blir frelst, og så blir han 110% tent på at det han leser om i Bibelen, det gjelder jødene. Og så sier de, når vi velsigner Israel, så blir vi velsignet. Og så sier disse arabiske og messianske pastorene, når vi ser over hele verden at det er så mange som mener at løftene som Gud har gitt til Israel ikke lenger gjelder, da må de ha et feil gudsbilde. For i min bibelside, sier de, står der, Gud er trofast, og han kan ikke lyve. Så det han sa til Abraham, det står han fremdeles bak. Samuel Aveida, god venn, araber, pastor i Haifa. Han sa, både Paulus og Peter ville hatt store problemer med de fleste misjonsorganisasjonene i Norge når det gjelder synet på Israel. Og vet du hva jeg sa? Amen, broder. Det er sant. Han har jo selv vært pastor i Norge, så han kjenner forholdene. Men når det gjelder disse løftene som Gud ga til Abraham, så har vi fått, de er oppfylt i Kristus, og denne velsignelsen som Gud ga til Abraham, skulle ikke bare gjelde jødene, men skulle også gjelde oss. Og da må jeg slå opp, må du være med meg nå i Jesaja. Og når vi da slår opp her i Jesaja, så leser vi noe veldig vesentlig. Og det vi leser nå, er det vi sier på engelsk keywords, for oss å skjønne hva som er løsningen. Og der i Jesaja 49, du vet det er 4 sanger i Jesaja, og i Jesaja 49 så sier han i vers 5, og nå sier Herren, Jesaja 49, 5, nå sier Herren som fra mors liv har dannet meg til sin tjener, for å føre Jakob tilbake til ham, og samle Israel for ham. Og jeg er æret i Herrens øyne, men Gud er blitt min styrke. Han sier, hvem er det som er han? Det er Gud. Det er for lite at du er min tjener, sier han da med sin sønn Jesus, til å gjenreise Jakobs stammer og føre den frelste rest av Israel tilbake. Så vil jeg da gjøre det til et lys for hedningefolkene, for at min frelse må nå til jordens ende. Hva var det han gjorde? Han kom til sine egne. Hans egne vendte ryggen. Men har Gud vendt dette folket ryggen? Nei. Hva sier Romerbrevet 11? Har da Gud forkastet sitt folk langt derifra? Har de snublet for at de skulle falle? Langt derifra. Men ved deres fall, så sitter vi her i kveld, er frelsen kommet til oss hedninger. Derfor står vi i takknemlighetsgjeld til dette folket. Og nå kunne jeg gitt deg mange skriftsteder, og jo mer jeg graver og studerer i Guds ord, jo mer fascinert blir jeg. For når du leser i Lukas 1,
så leser du om Marias lovsang, og den er jo veldig sterk. Marias lovsang. Hva er det jo Maria sier i Lukas 1, vers 54? Han tok seg av Israel sin tjener for å komme i hus sin miskunn, slik han hadde talt til våre fedre mot Abraham og hans ett. Og så står det til evig tid. Og så leser du videre om Zakarias lovsang, og hva er det Zakarias i vers 71? En frelse fra våre fiender og fra alle deres hånd som hater oss, for å gjøre miskunn mot våre fedre og komme sin hellige pakt i hu. Og da står det i Romerbrevet at dette folket er elsket på grunn av fedrene. Og hvem er fedrene i Bibelen? Abraham, Isak og Jakob. Og hvis Gud elsker de på grunn av fedrene, så kan vel ikke vi gå rundt og hate de. De løfter Gud har gitt, de står han bak. Og så sier han i Galaterbrevet 3, i det siste verset, vers 29, hører det Kristus til, da er det Abrahams ett og arvinger ifølge løftet. Vet du hva? Kristenheten, ikke bare i Norge, men over hele verden, de må få øynene opp for hvem er det som skal fullføre misjonsoppdraget. Det er jødene. Det er de som skal fullføre misjonsoppdraget. Og da sier han så fint i Apostelens gjerninger 15. Nå vet Kornelius' hus hadde kommet til tro, og så var det store, mektige apostelmøtet i Jerusalem, og det var et veldig skapt ordskifte, men så hadde de en vis mann, han heter Jakob, Jesu bror, han var forstander der, og så roer han alt ned. Og så går Jakob fram, så sier han, brødre, sier han, hør på meg. Og Jakob står der fram med autoritet, og så sier han, nå har vi hørt hva Simon, altså Peter, har fortalt om Kornelius' hus. Og så sier han, nå tar Gud ut et folk av hedninger. Så nå er det hedninger som blir frelst over hele verden. Det er de som har første prioritet og mulighet. Og så sier han, dette stemmer med det Peter har sagt, med det profeten og det som står skrevet. Men når det er skjedd, så sier Jakob videre i Apostelens gjerninger 15-16, når det er skjedd, derefter skal jeg vende tilbake og igjen oppbygge Davids falne hytte. Det nedbrutte av den vil jeg igjen oppbygge, og jeg vil gjenreise den. Og hvorfor skal Gud gjenopprette jødefolket, føre de tilbake til landet, velsigne de i landet, og de skal bli en velsignelse? Hvorfor skal han gjøre det? Jo, sier han i vers 17, for at resten av menneskene skal søke Herren. Ja, alle hedningerfolkene som mitt navn er blitt nevnt over, så sier Herren, han som gjør dette, som han har visst fra evighet av. Så Gud har en plan. Og da er det om å gjøre at vi er med på samme laget. Så når du hører de uttrykkene at vi er det åndelige Israel, vi har overtatt alle løftene, så skal du si det er løgn. Og så har vi en annen gruppering som får mer og mer fotfeste i dag. Det er oppfyllelsesteologien, som mener at alt er oppfylt. Så hvis jødene har noe, så får de bare, så er løsningen for de å komme inn i Kristus. Og så har vi en tredje gruppering som får mer og mer fotfeste, også i frikirkeligheten. Det heter preterisme. Og hva er preterisme? Jo, alt det du leser i Gamle Testamentet, det åndeliggjør du. Og da er det slik at de som står for preterismen, de mener egentlig at vi allerede i dag er inne i tusenårsriket. Og det er jo helt utrolig.
Som jeg sa til en, jeg skal hente en hoggorm, så skal jeg se hvordan du reagerer. Eller så tar jeg det med i dyreparken, og så slipper jeg det inn til løver, så skal jeg se hvordan det går. Det er utrolig hvor dumme folk kan bli. Netanyahu, Israels statsminister, han har sagt det igjen og igjen, og han sa det senest ganske nylig. Hvorfor opplever vi at det er så mange som er imot Israel? Og hvorfor opplever vi at så mange kristne over hele verden er imot Israel? Jeg vet det, sa han. De leser ikke Bibelen. For hadde de lest Bibelen, så ville de ha lest om et folk som heter jøder, et land som heter Israel, og en by som heter Jerusalem. De må være blind hvis ikke de ser det, sa han. Og det er jo det de er. Ja, men hvorfor ser ikke jødene Jesus som Messias? Er det mange som spør meg, så sier jeg, det skjønner jeg godt. Jeg forstår at ikke jødene ser Jesus som Messias. For det står, Paulus sier det i Korinterbrevet, der ligger et slør over dem. Gud har forherdet deres hjerter, og der ligger et slør over dem. Og hva sier Paulus i Korinterbrevet? Det er bare i Kristus at det sløret blir tatt bort. Bare i Kristus. Men det er noe jeg ikke kan skjønne, og vet du hva det er? At så mange teologer og så mange kristne ikke ser at Gud har en plan å tale om landet og folket og byen Jerusalem så tydelig. Det begriper ikke. Og det er det som er en tragedie. Og nå hadde jeg lyst til å preke skikkelig videre, men klokka går. Men nå skal jeg dra det inn tilbake der jeg begynte. Så mange som Guds løfter er, i ham har de fått sitt ja, og ved ham har de fått sitt amen. Du sitter med oss i kveld, og du trengte det løftesordet som Per innledet med. Og jeg skal gi deg noen løftesord til, for det er så viktig når det gjelder løftene. Har vi sett på løfter som gjelder Israel? Nå skal du få noen personlige løfter av meg. Vi har 4 barn, og de 2 eldste, når de kom opp i tenårene, så liksom vendte de Gud ryggen, og de kom inn i en trassalder. De ble veldig sånn trassig. Og hun eldste, hun gikk på Haugetun folkehøyskole, rett på forbi der vi bor i dag, i Fredrikstad. Og vi bodde da, var pastorfolk i Drammen. Og hun ringte, hun var veldig ærlig, og så ringte hun hjem fra skolen en ettermiddag. Husk enda det var en fredag ettermiddag. Og så sier hun, pappa, jeg vil bare si fra til deg tydelig at jeg er ingen kristen lenger. Og det har du bestemt deg for. Ja, men jeg vil si det til deg, pappa. Og det var jo veldig skvært. Og så var det han nesteldste, han begynte også å komme bort i dårlig miljø i Drammen. Og så husker jeg sa til Unni, nå har vi bare én ting å gjøre. Nå gjelder det løftene. Og når det gjelder Israels folk, så sier de igjen og igjen, hadde det ikke vært for løftene Gud har gitt oss, hadde vi aldri eksistert. Og de minner Gud om løftene. Så når det gjelder rakettene som hagler fra Sederot og inn mot Israel, så minner de Herren om hver eneste dag fra Jesaja 54, ingen av de våpen som blir smidd mot oss skal ha fremgang. Og dette opplever de under på under. Men skal du høre, så trenger du i kveld også ta til deg noen av disse løftene. Og så satte vi oss ned, og så noterte jeg det ene skriftstedet etter det andre. Fra Jesaja 49, vers 24 og 25, kan vel noen ta herfanget fra en kjempe, eller kan fangene slippe fra dem som de med rette tilhører? Det er stilt som et spørsmål. Og så kommer neste, ja. For så sier Herren,
Både skal fangene bli tatt fra kjempen, voldsmannens hærfang skal slippe unna, jeg vil gå i rette med din motpart, og dine barn vil jeg frelse. Og hva sa vi da? Amen. Og så la seg videre fra Jesaja 54. Fjellene kan vike og haugene rokkes og så videre, men min fredspakt skal ikke rokkes, talt direkte til Israel, men vi tok det til oss. Og så står det vers 13, alle dine barn skal være lært av Herren, og dine barns fred skal være stor. Og så står det videre, ved rettferdighet skal du bli grunnfestet, vær langt fra angst, du skal ikke ha noe å frykte, og fra redsel, for den skal ikke komme ned til deg. Og så sier jeg til Herren, du har mange flere løfter, og jeg blar det igjennom. Og så fikk jeg fra ordspråket 14:26, den som frykter Herren, har et sterkt vern, og for hans barn skal Herren være en tilflukt. Og vi satt opp i lang regle, men så sa jeg, Herre, nå skal jeg ha et helt konkret løftesord av deg. Og så slo jeg opp Bibelen, og så plasserte jeg hånda, og så la seg fra Jesaja 59, vers 21. Dette er den pakt som jeg gjør med dem, sier Herren. Min ånd som er over deg, og mine ord som jeg har lagt i din munn, de skal ikke vike fra din munn, eller fra dine barns munn, eller fra dine barnebarns munn, sier Herren fra nå av og til evig tid. Så sier jeg til henne, du skal til og med bli bestemor, sier. Du har fått løfte om å bli bestemor, sier jeg til deg. Og vet du hva? Skrev vi opp disse løftene, plasserte vi dem på kjøleskapet, plasserte vi dem på badet, hadde vi på soverommet, hadde de i Bibelen. Mange ganger om dagen så sa jeg, minne Herren, løfta det opp. Der står det, løfte, jeg tar det til meg, Herre, og jeg nekter, sier til djevelen, og går i kompromiss med deg, at vi skal ha satt 4 barn til verden, og ikke de skal være med på himmelveien. Det kommer jeg aldri til å godta. Og vet du hva som skjedde? I løpet av et par måneder hadde Gud dratt de inn. I dag er de med på himmelveien, alle sammen. Med ivrig Guds rike. Så til og med barnebarna, de fryder seg. Så 6 av disse guttene, vi har 6 gutter og jenter, nå er den 7. gutten på vei, og alle disse guttene har bibelske navn. Når jeg var ute og sparket fotball med dem, så sier naboen, si meg en ting, er det bare profeter og apostler på dette laget? For de heter Daniel og David og Joel og Elias og Philip og så videre. Så det er bare profeter og apostler, og det er herlig. Skal du høre til slutt? Så mange som Guds løfter er. Så mange som Guds løfter er. I ham har de fått sitt ja. I ham har de fått sitt amen. Gud til ære ved oss. Så de løfter Gud har gitt deg, skal du holde fast i, og minne han om. De løfter Gud har gitt til Israel, de må de holde fast i. Og så skal vi oppleve at Herren fører sin sak igjennom til seier. Vi takker deg, Jesus, for du står bak dine løfter. Det du har sagt, det står du bak med et ja og med et amen. Så nå ber vi, Herre, at du ser til de som trengte noen ekstra løftesord i kveld. Du ser det er mange i kveld som har noen de ber for som ikke er frelst. Det er bønnebarn som nevnes innenfor ditt åsyn hver eneste dag, Herre. Etterjag de i kveld. Etterjag de i kveld. La løftene bli virkelig, Herre. At den enkelte som er til stede i kveld skal få lov til å holde fast i de løfter du har gitt i ditt ord. Så ber vi, Herre, at du vil gi nåde. Du våker over de løfter du har gitt til ditt eget folk, Israel. Og du har selv sagt at du sover ikke, og du slumrer ikke, du som er Israels vokter. Og du har gitt løfter til oss, at barna vil du efterjage med frelse. Velsign bygda og bygden omkring, Herre. La det bli en bønnebarns vekkelse.
En tid, Herre, bare for å se her på Vemmestad, opp igjennom dalen her, at mange søker deg til frelse. Så ber vi for Israel i kveld, som er presset. Velsignet folk. Vi ber for den arabiske verden. Du bøyer hjerter også der. Og så ser du også til ditt eget folk. Si nåde til Norge, Herre. Si nåde til vår nasjon. Forbarm deg over landet vårt. Amen.